det jo hyggelig med priser, det ekstra hyggelig med priser som kommer på en måte fra, fra ens eget miljø på en måte. Her, Tonos spenner jo over hele feltet fra de aller mest populære til de aller mest upopulære blant oss. Hele spektret av opphavspersoner. Så jeg synes det er veldig stas å få en pris som er delt ut av kompetente fagmennesker. Det er et verk for to skuespillere og orkester. Så jeg har kalt det et slags orkesterhørespill. Jeg fikk en utfordring fra Ultima-festivalen om jeg hadde lyst til å skrive noe for et dansk orkester som kom på besøk, og da skrive noe som, hvor jeg lagde både musikk og tekst, i og med at jeg også da er forfatter og har gitt ut flere bøker. Og da hadde jeg egentlig blankofullmakt, skulle gjøre hva jeg ville. Det er jo veldig skummelt, men jeg fikk heldigvis en idé. Så jeg har plassert to skuespillere i orkestret, og de er på en måte, de speiler publikum på en måte, de er en del av publikum, de på en litt surrealistisk vis snakker om konserten, de kommenterer musikken, vi skjønner hva slags rolle musikken vi hører har spilt i livet deres, og jeg har virkelig prøvd å gjøre tekst og musikk til likeverdige partnere her, hvor ingen av de på en måte får hoved, altså de sklir jo ut og inn av fokus, men hvor de opererer i en dynamisk konstellasjon, da, hvor de veksler på å være forgrunn. Med mye slit, vil jeg si, for at jeg er jo vant til å skrive musikk, og jeg er vant til å skrive tekst etter hvert. Men det å jonglere begge disse tingene, var faktisk, det var ikke bare dobbelt så vanskelig, jeg følte at det var i hvert fall fire ganger så vanskelig. Fordi når man virkelig var inne i teksten, så var det akkurat som musikken forsvant helt ut i bakevia, og omvendt da. Så det var ganske hardt arbeid å prøve å balansere disse tingene, og sørge for at de hele tiden var i, hva skal man si, i vater med hverandre. Og så går jeg mye i dialog med historisk musikk. Og hele utgangspunktet for verket er et lite fragment hos Gustav Mahler, i det jeg liker å tenke på er verdens fineste sang. Faktisk. Den har en litt lang titel, Ich bin den Welt abhanden gekommen. Så både tekst og alt det musikalske springer på en måte ut derfra. Det var liksom kjernen jeg tok tak i, og så på litt sånn surrealistisk vis så assosierer jeg fritt rundt den lille musikalske kjernen der, og lar det flyte inn i mine egne musikalske tanker, men også inn i annen klassisk musikk. Så det kommer litt Debussy, det kommer litt Brahms, det kommer litt Webern, det kommer ting som liksom flyter som en slags sånn stor drøm. Så ja, mitt mål var å lage en slags drømmeaktig situasjon hvor allikevel publikum hele tiden føler seg føler at det som skjer på scenen kunne skjedd inn i deres hoder i det minste. Jeg tror jeg har et ganske sånn fysisk forhold til musikk, kroppslig. Det er mye opp og ned og frem og tilbake, og sterkt og svagt, og store kontraster. Det tror jeg er knyttet til hvordan jeg kan jo gå på samtidsmusikkonsert og føle at jeg har noen veldig sterke opplevelser, og jeg studerte musikk og hørte mine store heltekomponister, og jeg hadde lyst til å stå og hoppe på en stol og hoie, ikke sant? Men det gjør man jo ikke i en konsertsal. Så jeg tror kanskje jeg har litt, av og til så har jeg litt av den der rock-energien, men i en helt annen musikalsk setting. Når jeg lytter da, og sånn tror jeg kanskje det er litt når jeg skriver også, at jeg prøver å bruke hele spektret, fra det liksom mest støyende og brutale til det mest sarte og kanskje av og til sentimentale. Så sånn sett så tror jeg kanskje jeg ikke egentlig har noe stil. Jeg er for interessert i for mange forskjellige ting, så jeg alltid, med hvert nytt stykke så er det kanskje noe annet jeg har lyst til å undersøke enn det jeg har undersøkt før. Så jeg tror at hvis du hører på et utvalg av stykkene mine, så er det ikke nødvendigvis en logisk sammenheng mellom dem da. Strålende kveld. Altså jeg fikk en hel kveld med det norske kammerorkester, som da hadde laget et, Terje Tønnesen, lederen, hadde laget et kjempefint program og satt mine stykker, jeg har skrevet en del stykker som går i dialog med musikkhistorien, og satt de sammen med de historiske verkene jeg har skrevet opp mot. Selvfølgelig skummelt, for når du stiller deg ved siden av Mozart, så tenker du at Mozart er ganske høy. Men virkelig en enormt privilegium, og ikke minst å få bli spilt av så bra ensemble. For Norske Kammerorkester, de tar den gamle musikken og den nye musikken like seriøst, og gjør det til sin egen. Og det er jo for meg som da skriver noter, så er det hele poenget. Altså det å gi det til en musiker, og virkelig oppleve at
den musikeren legger sitt eget i det og gir det videre til lytteren og ser kanskje helt andre ting i den jeg så. Den hele den mekanikken opplevde jeg her i kveld. Det synes jeg var stort.